Utrolig greit. En veldig fin by og veldig fine folk, og jeg passer godt inn i gjengen, så ser jeg her. God med begge bein, jeg jobber hardt, og jeg er god i løpet i bakrom. Spilt mest kant, egentlig, men jeg har ingenting imot å spille spiss og indre løper. Spillergruppen, egentlig, først og fremst. Utrolig fine folk, og utrolig gode trenere og flinke trenere. Jeg har vært innom Bayern München, AC Milan, Frankfurt, Schalke, og så hadde jeg 3 år i Leeds United. Veldig surrealistisk. Det var masse folk på tribunen, og jeg var veldig nervøs før kampen, men jo mer tid det gikk, så kom jeg mer inn i kampen, og alt i alt så var det en veldig gøy opplevelse. Shula Shortire, Hannibal, han midtstopperen Mengi, så det var mange store profiler der. Det var et godt lag. Et langtidsmål må jo være å spille seg inn i elveren, da. Det er jo et utrolig godt lag. Men også skal vi selvfølgelig ta gull. Det er mye mindre da, men en utrolig fin by. Og jeg liker at den ligger så nærmt kysten og fin utsikt. Kjenner Sivert litt. Vært innom en landslag med han. Ellers så alt nytt. Men første inntrykk er veldig bra da. Ja. Utrolig fin gjeng.